Jeg skal si litt grann da, på bakgrunn av det vi har hørt nå denne morgenen, så tenker jeg at egentlig har alle tingene jeg skal snakke om vært berørt. Men fra litt sånn faglig ståsted i tillegg på det mer generelle enn guttas campus, så tenker jeg at det noen ting som jeg har lyst til å sette litt sånn fokus på. For jeg sikker på at det mange flere enn meg som sitter og tenker, hva av dette skal jeg ta med tilbake? Hva det som ble litt tydeligere for meg gjennom det vi har hørt denne morgenen? Og så skal jeg dra opp også noen faktorer som jeg tror det vanskelig å komme utenom da, hvis vi skal prøve så godt vi kan og gjøre noe av det som skolens oppdrag da, nemlig å skape en raushet for mangfoldet og sørge for mestringsopplevelser, og ikke minst å sørge for at vi får de trygge, gode skolemiljøene som vi jo har fått så veldig klare beskjed om i lovverk og planverk. Og sånn for å koble dere på som lærer da, så liker man jo veldig godt det, så har vi et lite sånn inngangsspørsmål, Erlend. Veldig bra. Vi lar den her fortsette å gå, og vi ser at det mange av de ordene som jeg tenker har preget dagen så langt, som selvfølgelig også kommer opp fra oss når vi sitter og tenker på hva dette trygge, gode skolemiljøet. Og hvis går jeg bare videre nå, skal vi se. Nå gikk jeg litt feil vei, for nå ble jeg helt satt ut av dette som var så veldig avansert. Hvordan kommer jeg tilbake da, dere? For nå skulle jeg bare tilbake igjen til der vi begynte. Der, vet du. Nå var vi der igjen. Veldig bra. For jeg tenker at alle de ordene som står her, det jo sånn som jeg erfarer når jeg så heldig å være ute og reflektere med folk hver eneste dag rundt hvordan vi best skal lykkes med dette, så det sånn at jeg møter jo bare folk som har lyst til å prøve å få til denne inkluderingen, denne tilhørighetsfølelsen hos elevene våre, og denne mestringsfølelsen som de så avhengige av. Og det som veldig godt jo at i styringsdokumentene våre, så det en veldig mye klarere retning per styringsdokument, per lovendring og per læreplan vi får, som sier veldig tydelig at dette ikke et heft å bruke tid på, men vi skal faktisk våge å bruke tida vår på å legge til rette best mulig. Og da kom jo spørsmålet, når vi da har fått en felles retning, hva de didaktiske valgene? Hva de valgene vi gjør hver dag i møte med våre elever og vårt læringsstoff og foreldrene, som faktisk fører til at vi når lengst mulig i forhold til det styringsdokumentene ber oss om? Og så hører vi jo her så mye elevstemmer, både på filmene og vi har hørt dem her foran oss, og jeg tenker det også en sånn viktig rettesnor som jeg tror vi leiter veldig etter alle om dagen. Hvordan finner vi gode måter som gjør at elevens stemme, enten det atferden som vi ser, eller det de sier, som kan hjelpe oss til å sette retning på det arbeid vi skal gjøre. Og som sagt, det veldig stor enighet nå i lovverket, både i barnehagelov og i opplæringslov, og i det som kommer av NOU-er, stortingsmeldinger og læreplaner, om at det noen ting som veldig gjeldende, og som vi skal våge å bruke tida vår på. Og det betyr jo at vi nødt til å ha kompetanse. Og kompetanse jo ikke en størrelse som står der, men det jo en vi utvikler sammen med gode kolleger, og ikke minst i samarbeid med elevene våre. Og jeg liker veldig godt den kompetansebeskrivelsen som KS har. Jeg plukket ut litt fra den. Fordi at den sier veldig tydelig, kompetanse handler om å være i stand til. Kompetanse ikke en egenskap, det må ses i forhold til situasjoner, mål og krav. Kompetanse egner seg ikke så godt for lagring, får verdi gjennom å bli brukt. Og så kommer noe viktig, tenker jeg. Byggesteinen i kompetanse kunnskaper, ferdigheter, evner og holdninger. Kunnskaper ofte overfokusert i kompetansearbeid, mens holdninger underfokusert.
Jeg tenker det så utrolig nyttig ting å snakke litt sammen om når vi sammen I våre fellesskap der ute. Og så sier det også den mest verdifulle kompetansen taus. Nemlig vanskelig å måle og sette ord på. For det ikke så lett, det jo ikke fasit på noe av det vi driver med I møte med elever. Og det jo særlig når vi får elever som kan utfordre oss lite grann, at vi virkelig kan kjenne at kompetansen vår settes litt på prøve. Og I min jobb så har jo jeg mange ganger kommet inn når noen kan ønske noen å tenke litt sammen med, fordi noe har blitt litt vanskelig. Fordi, som jeg pleier å si, ofte det sånn at nesten feilkilden I skolen jo at cirka 80% av elevene, vet du, de tar nesten gode valg på tross av meg som lærer. Altså, jeg behøver egentlig ikke å strekke meg noe, for de samarbeider sånn greit med meg uansett. Men så har vi da den 15-20% som virkelig krever noe klokskap, ekstra klokskap, hvor vi sammen legger hodene I bløt, og hvordan skal vi lykkes best mulig med dem. Og det tok jeg da litt fra min mailbox, som kan komme til meg, som jeg ute og reflekterer om. Henvendelsen gjelder en jente på første trinn. Hun kommer lett I konflikt med medelever og voksne, og kan oppleves voldsom. Mange foreldre har meldt bekymring. Eller, vi har to gutter på 8. trinn. De utfordrer oss. Det blitt et dårlig læringsmiljø I klassen. Medelever blir utrygge, og læreren I feil med å gi opp. Kan vi samarbeide om dette? Eller, vi har særlig en gutt på 10. trinn som utfordrer oss. Vi ser at det påvirker miljøet I stor grad, at andre lett kan henge seg på. Vi I gang med et systematisk arbeid og ønsker en refleksjonspartner I dette arbeidet. Eller fra en videregående, eller her, noe som kommet mye av I det siste. Disse sakene som går på utrygge skolemiljøer, fått fra ganske mange rektorer. Vi har mottatt et vedtak fra statsforvalteren. Kan du ringe meg? Eller... Vi har avdekket en mobbesak, kan vi snakkes litt om strategier på kort og lang sikt. Eller til slutt da fra en videregående skole, liksom for å vise hvor komplekst det det vi holder på med alle sammen da. Det sosiale miljøet her på skolen nå så røft, vi kan ønske bistand. Det vi kan ønske forelesning for alle lærere, observasjon av miljøet generelt og noen klasser spesielt, veiledning angående oppfølging av miljø og enkeltelever, og refleksjon med oss I ledelsen. Så som vi ser, dette jo noe som virkelig treffer oss, og som vi ønsker å snakke sammen om, og se hva vi kan finne av muligheter. Og det som jeg som så heldig da, har fått møtt så mange gjennom et langt liv, og tenkt rundt dette, så liksom noen ting som har blitt veldig tydelig for meg. Og det ene at all læring og all adferd, det skjer I en kontekst. For å endre eller forbedre en situasjon, vi nødt til å endre en eller flere faktorer I kontekst. Det så fort gjort å bli nærsynt på den ene jenta på første trinn som biter naboen I låret og som ligger I sjøstjerneposittur. Og hva gjør vi med det, ikke sant? Eller med den som sitter og har noen ganske svar som kan utfordre meg ganske I mitt møte med dem. Eller den som sitter og hakker med noe kontinuerlig økta, og vi ikke helt vet hvordan vi skal møte det. Veldig lett å bli nærsynte og begynne å tenke litt grann smalt på det. Og jeg tenker at hvis vi skal hjelpe den enkelte eleven I den settinga vi har da, hvor vi veldig ofte mange, som det ble sagt her, det det fine med guttas campus, at der vi færre og kan ha bedre mulighet, men vanligvis så jo vi mange, da må vi altså gjøre noe med konteksten som skaper, utløser og vedlikeholder eventuelle utfordringer. Og hvis det en ting som jeg tenker at det hadde vært fint om satt igjen etter den lille jeg skal si, så det at vi tror vi må slutte å si, hva gjør vi med det? Hva skal vi gjøre med det? For det det forferdelig dårlig svar på. Men derimot det langt bedre svar på hvordan kan vi forstå det her da? At disse to gutta har overtatt, eller denne ene gutten på tiende ikke så motivert, eller denne jenta ligger I sjøstjerneposittur I første trinn. Hvordan kan vi forstå det? Man tror hva kan dette henge sammen med. For hvis vi tenker sånn, så det mye lettere å tenke
systemisk på hva slags brikker vi kan prøve å trekke ned som muligens kan påvirke situasjonen. Det lite sånn kausalitet I dette arbeidet, at du liksom har et problem, og så gjør du akkurat dette, og da får du dette ut. Nei, det nok mye mer. Vi har noe vi ser. Dette har vi lyst til å tenke sammen om, og så må vi trekke ned noen brikker, og så må vi våge å forsøke oss på ting, og så heldigvis har vi eleven da, som den viktigste informanten, til å si oss noe om, vi på sporet, eller vi det ikke? Det å forske I det handlingsrommet, det blir vi jo aldri ferdig med. Nå jo jeg opp og til gått av med pensjon, ikke ferdig igjen nå, vet du. Det blir jo ikke ferdig. Dette jo like spennende hver gang. Hva det som kan ligge inn I handlingsrommet når vi har disse verdiene og prinsippene, lovene, overordnede mål og ganske mye forskning på at noe lurer å gjøre enn noe annet. Og det som helt sikkert, det at det mange ting å kikke på. Den her modellen lagde vi I læringsmiljøteamet hvor jeg har jobbet I mange år. Fordi vi måtte ha en analysemodell. Så vi var sikre på at vi fikk belyst ganske mange av de tingene som kan henge sammen. Når for eksempel det kan stå godt læringsmiljø inni der, eller det kan stå Petter inni der, eller Martin inni der. Hvordan skal vi få de til å lykkes best mulig? Ja, da må vi kikke på undervisningen og mulighetene der. Vi nødt til å se litt på Hvilken tydelighet har vi, og på hvilken måte den koblet med varme, som gjør at jeg sikre på at jeg vil hjelpe dem videre, som vi hørte her, rå regler, eller som noen lærere sier, vi har begynt å kalle det verdier, for det gir oss litt mer tålmodighet med å ha et litt langtidsperspektiv for enkelte enn regler. Fordi når man har 30 av gangen, så kan det være litt sånn at man blir nesten litt politivakt, Hvis man begynner å tenke hva på ene siden av regelen og andre siden av regelen I alle settinger, da kan det noen ganger være nyttigere å tenke, ja da, men det noen verdier som gjelder her. Og de skal jeg jobbe hardt for at dere, elever og jeg sammen skal få det best mulig I løpet av det året vi sammen. Da har vi liksom en mulighet til å ha en litt mer plastisitet I forhold til det. Så det som vi hører også her, dette arbeidet sammen med foreldrene. Og jeg jo så heldig å møte de 500 nyutdannede I Osloskolen hver eneste høst. De har vært lærere I 5 uker når jeg møter dem. Det jo den blekeste forsamlingen jeg ser I løpet av et år. Altså de tenker, hva har jeg gitt meg inn I? Det jo ekstremt komplekst dette her. Men det som kommer hver gang, også I høst, det var jo Foreldresamarbeid, det har vi ikke snakket nok om på vår arbeidsplass. Så en oppfordring, det tror jeg vi trenger å snakke litt mer om felles, for der kan det til og med hende at folk på min alder, vet du, I forbifarten sier til en ung nyutdannet, men kjære deg, det såpass mye kommentarer I timen, dette må du bare sende melding hjem om, eller ringe hjem om. Nyutdannet tar opp telefonen, sier I beste mening, ja hei, jeg heter Inger, den nye læreren da? Jeg tenkte bare jeg ville orientere igjen om at det en del kommentarer, og det noen andre som har begynt å reagere, og det hadde vært kjempefint om dere kunne snakket litt med henne om dette hjemme I ettermiddag. Farvel, veldig stilisert. Dette risikosport på høyt nivå. Høyt nivå. Det har disse unge gjort når de kommer og møter meg etter 5 uker. Og ganske bekymret fordi man har ikke kanskje kommet I gang på den gode måten. Nå har jeg ikke så veldig lang tid til å snakke I dag, så jeg kan ikke pakke ut helt da, hva som kan være ideer, men de vil dere ha I eget personale. Når man tar opp det her, så det noen som sier, ja, men dette mye safere måte å gjøre dette på. Dette mye klokere måte. Og det jo sånn vi utvikler oss, ved at vi faktisk jobber sammen og tenker, hva det som gjør at jeg får den effekten? Når jeg ringer hjem til disse foreldrene som jeg på jakt etter, nemlig at de sikre på at de har fått den læreren som virkelig liker sin ungdom, og at vi må samarbeide og sitte sammen rundt bordet for å se på muligheter og få dette fenomenet belyst da. Kommentarer I klassen. Det et fenomen som skal belyses. Det ikke sånn at jeg anklager dere foreldre for at dere kanskje burde ha snakket litt mer om deres, med deres sønn om dette. Altså, foreldresamarbeid. Få det opp på agendaen,
Ja, synes jeg jeg ser. Snakker mye om det rundt omkring om dagen. Så det jo det som vi ser så veldig på guttas campus da. Dette å lytte ut og se, har vi liksom lagt nok til rette for vennskap og for trygge miljøer i vennskapene? Og så det sist, men ikke minst, det som den lille episoden som jeg opplevde i mitt første år som lærer da, hvor jeg fikk denne kastestjerna. Liksom, hva timing og dosering og klok kommunikasjon? Blir jo aldri utlært, men det å forske på og se om ga det den effekten som jeg håpet på når jeg møtte gruppa mi og enkelteleven, eller gjorde det ikke, det liksom det vi har å holde oss til. Og så har vi lov til å spørre da, hvis vi merker at det ikke helt virket sånn som vi håpet på. Jeg tenker at det handler om at den enkelte ikke skal stå alene, men at vi i skolen må jobbe sammen og drøfte muligheter. For som KS sier, mye av den kompetansen som ligger der ute, som jeg opplever i stor grad, den litt for taus noen ganger. Og det å legge til rette for at vi prater sammen om det, det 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 handler om. Og så det jo sånn at man blir jo redd. Nå så jeg jo at guttas campusfolk her veldig gode på å gi oss ideer. Sånn rigger vi en økt. Sånn gjør vi med karaktertrekkene. Jeg elsker det. Jeg elsker det. Samtidig så tror jeg veldig på det Michael Fullen, skoleforsker som har gjort store utviklingsprosjekter i Ontario-regionen i Kanada, sier at et verktøy som vi har fått lov å se her da, det bare så godt, vet du, som mindsetet som bruker det. Så liksom du kan ta med deg noen av de flotte tingene og gå på metodekurs, og det veldig bra, og det liker vi. Og så vi helt avhengig av at vi har et mindset som ligger i bånd. Da det vi lykkes aller best da. Jeg tenkte at jeg skulle dra opp noen få elementer som jeg tror synes jeg erfaringsmessig kan være nyttig å snakke rundt da, når vi snakker sammen om hvordan vi lykkes best mulig for å romme. Og jeg har lyst til å dra fram en rapport som kom for ganske lenge siden, men vi har jo jobbet med dette med trygge skolemiljøer i mange år. Og når vi hadde gjort det veldig systematisk, som det ble nevnt her fra Omar også, fra PISA-undersøkelsene kom rundt år 2000, så jobbet vi for trygge, læringsfremmende miljøer framover på 2000-tallet. Men så vi likevel, etter noen år, at noen skoler lyktes veldig godt, og noen lyktes litt mindre godt, med å romme elevene, både faglig og sosialt, og å skape denne rausheten for mangfoldet. Og det samme skjedde i Sverige. De så at det ble forskjeller på skolene. De sendte ut forskere i svenske skoler for å se hva det de gjør, de som lykkes så godt. Det et program vi burde anbefale som alle burde bruke, siden de lykkes så godt. Forskerne dro ut, kom tilbake til skoleverket og sa «Nei, nei, det ikke sånn at de bruker ett program, disse». Men det noe forbausende likt ved de som lykkes veldig godt. De drives av noen verdier og noen prinsipper som forbausende like. Og det de dro fram som hovedprinsippet, som de ville dra fram som det viktigste, var at de var preget av det de kalte en kollektiv mestringstro. En kollektiv mestringstro, vi tror på at de 300 elevene vi har på vår skole, det våre elever, det vår jobb å romme dem, og vi må leite sammen etter måter å klare å få til det best mulig på. Og her det jo Kjersti Overen som skal inn her og tale til dere etterpå i dag, synes jeg har et så gullende godt begrep når hun sier noe om at de elevene, vet du, som virkelig hjelper deg, til å liksom sette litt fokus på å reflektere over egen praksis, det barometerelevene. Det de som ligger i sjøstjerneposittur tidlig det, allerede etter 2 uker på skolen, og som heller kanskje usikre på om det en rolle for meg her, men en rolle må jo alle vi mennesker ha, og som kan velge en litt annen rolle. Og da å tenke og analysere hva kan dette henge sammen med, det liksom det handler om. For det jo ingen av oss som ønsker å produsere utenforskap. Men det så fort gjort å gjøre det
uten virkelig å mene det. Og jeg har et par eksempler som jeg bare beskriver så godt da, til dere som har hørt meg diverse ganger før, men det for at vi skal skjønne hva det handler om. Ikke sant, du kan komme inn første skoledag, eleven 5,5 år, i beste mening river du med deg bare en løvetann utenfra. Og så sier du til klassen, dere, se her da, hva jeg har tatt med meg inn. Hvem av dere vet hva denne her heter, denne blomsten som jeg fant utenfor skolen i dag? Åh, 80-90% vet du, de sitter klare og vet hva den heter. Og jeg pleier å si, det ikke forbudt å gjøre det her. Men opps, opps, hva du i ferd med å gjøre nå? Kanskje du i ferd med å produsere en type utenforskap, uten virkelig å mene det. For det sitter en 5-10-15% som virkelig ikke vet. Ikke farlig en time å gjøre dette, men hvis neste time begynner sånn, og så begynner timen etter sånn, og så begynner neste dag sånn, ja, da jo faktisk ikke så lenge, lang tid det går for at noen tenker, tror ikke jeg kan svare på noe som helst på dette stedet her? Får ikke hivet meg på et eneste læringstog? Hva kan jeg da? Ja, jeg kan for eksempel ganske god da på å rive ned penal. Det kan jeg. Jeg kan gi litt kokos. Jeg kan stille meg foran og ha noen kommentarer. Jeg kan være litt klovn. Eller, som en lærer beskrev til meg i høst, begynte på 8. i fjor høst, Inger, sa han, og jeg tenker på dette, at da kom det elever fra 5 forskjellige barneskoler inn i en klasse. Jeg hadde hatt en økt med dem. Etter den økta, når de kom inn igjen, så var det en av mine gutter som valgte, først som sist, stille seg opp foran klassen, snu seg med rumpa mot klassen, dra ned buksa, liksom for å få satt skapet der det burde stå. Her jeg i min rolle. Like godt først som sist. Det påvirket mange ting de har opplevd utenom det vi kan gjøre noe med i skolen, og lenge før vi møtte dem i skolen. Men uansett, den bevisstheten vår om å produsere innenforskap, for det handler om longing for belonging. Jeg må jo ha en rolle her i samfunnet, og hvis den ikke å hive meg på noe læringstog, for jeg aner ikke hva noen blomster heter eller noen ting, ja, da det, må jeg finne meg en rolle som kan være litt mindre heldig for meg, og den kan jeg øve godt på. Hvis man bare hadde gjort en ørliten vri, og få inn det mindsetet, og heller begynne den økta da med å si, se her av dere hva jeg fant utenfor skolen i dag. Jeg har bare lyst til at jeg skal høre alt det vi ser. Hva vi ser her? Ja, da kan du si at det en blomst. Takk. Og så kan du si at den gul. Ja, flott. Og så kan du si at det vokser sånne bakskor nå, Inger. Akkurat gjør det det, ja. Og så kan du si, og det vokser sånne hjemme i haven hos meg, og pappa han hater dem skikkelig, da. Akkurat. Og så kan du si at den heter løvetann. Og så kan noen si hva det heter på latin. Normalspredningen på 5,5-6,5-åringer i norsk skole. Altså å lete etter de rike inngangene. Her ligger en av elementene som vi sammen må hjelpe hverandre med, som ikke produserer utenforskap uten at vi mener det. Bare for å ta ett eksempel til fra et litt høyere årstrinn, for i våres var det jo krigen i Ukraina, som jo veldig mange klasser på ett eller annet vis reflekterte over. Og en del tenkte også at nå må vi lære litt om vår nære krigshistorie, sånn at våre elever liksom litt oppdatert på oss her i Norge rundt dette. Og man tenkte kanskje 2. verdenskrig vil være et bra tema. Og så det fort gjort da. Kunne gjøre selv også. Dette selvfølgelig kan vi det. Gå inn i klassen og si, dere, i 14 dager fremover nå, så skal vi virkelig kikke litt grann på 2. verdenskrig. Men før vi begynner med det, så har jeg lyst til å utfordre dere litt. Og høre, hva vet vi som her egentlig om 2. verdenskrig? Og igjen, jeg sier jo ikke at det feil. Jeg sier bare at dette gir grunn til å reflektere litt. Fordi det hender vi med å produsere utenforskap, uten å mene det. Fordi her vil det jo være noen som med, og vi på forforståelsen og relevansen, og de har hørt om 2. verdenskrig før, og de har lyst til å være med. Men kanskje det ikke nok
og gå det steget bak. Jeg tror veldig få lærere da ville sagt, men dere, før vi begynner å ha om 2. verdenskrig, har jeg lyst til å høre, hvem av dere vet hvilken dato den startet på i Norge? Det tror jeg ikke veldig mange av oss ville gjort. Men å gå ett steg tilbake, det ville mange av oss gjort. Hvor vi ville si, men før vi begynner, har jeg lyst til å høre hva vi vet om 2. verdenskrig. Kanskje når jeg kikker utover gruppa mi her, må jeg tenke enda et steg tilbake. Og tenke, men dere, før vi starter med det, så har jeg bare lyst til å høre med dere, hva vet vi om krig, vi som i rommet her? Da kan hun som kom fra Somalia for 3 år siden da, hun kan hive seg på læringstoget, vet noe om krig. Han som har besteforeldre fra Kosovo, han vet noe om krig og kan hive seg på læringstoget. Og så det helt sikkert noen som kan noe om 2. verdenskrig. Så har vi en fjerde som sitter hele kvelden, vet du, og halve natta spiller World of Warcraft og noe som ligner på det. Counter-Strike og alt dette jeg hører om når jeg ute, spennende greier. Kan noe om krig og kan hive seg på læringstoget. Altså lete langt nok bak i rikdommen av hvordan vi kan få til disse billige inngangsbillettene inn i læringa, som gjør at jeg får trua på at jo, jeg en mulig lærende her i møte med læreren min og i møte med mine medelever, og det gjør noe med miljøet i hele gruppa. Og så det ikke sånn at vi kanskje får til dette hvert sekund, men hvis vi i hvert fall tenker i starten av tema, starten av uker, starten av økter, at vi ganske gode på dette og jobber sammen om det. Her har vi ett sånt element som jeg tror ganske avgjørende i undervisninga for at det større sjans for å produsere det innenforskapet som gjør at du våger å hive deg ut på læringstoget da. Jeg skal bare bla til en ting til, fordi jeg hadde lyst til å ha med, det tror jeg rekker en liten ting til. Og det var altså for dette jeg har snakket om nå. Ja, så her vet du, kommer det 3 minutter. Det jeg har snakket om nå, det handler jo om at noen ganger når vi har tenkt trygt og godt skolemiljø, så har vi liksom jobbet med det for seg. Altså at vi har snakket om vennskap, hvordan vi ålreit i kantina, hvordan vi ålreit med hverandre, kommentarer. Og så har vi liksom hatt matematikktimen eller samfunnsfagstimen helt koblet fra det. Det har liksom vært 2 ting. Og det får vi veldig klar beskjed om i vår læreplan nå, om at nei, vi må prøve å tenke bredere på dette og tenke på flere ting samtidig. Altså, skal vi lykkes med å skape trygge og læringsfremmende miljøer, ja, så det sånn at sosial læring, det skjer både i undervisningen og i alle andre aktiviteter i skolens regi. Faglig læring kan ikke isoleres fra sosial læring. Og det betyr at vi må leite etter måter å romme dette på samtidig. Dette ikke bare her i Norge det kommer fra. Dette kommer fra et mye større bilde. Fra OECD, UNESCO, hva på en måte det de trenger i fremtidens skole? Og det sier så tydelig at ungdommene våre og barna våre, de trenger å kvalifiseres. Ja, de trenger å lære ting faglig. Det fortsatt en tredel, virkelig. Men det fremhevet veldig tydelig at de trenger også å tro på at jeg kan bo i et samfunn, jeg kan delta i et samfunnsliv, og ikke minst den siste, jeg har trua på at jeg også, vet du, kan hive meg på læringstogene og være med på det som foregår. Disse 3 elementene skal spille sammen. Og det jo det som står i vår overordnede læreplan. Der står det veldig tydelig at disse 3 tingene og de 3 delene skal spille godt sammen. Så tenker jeg jo at dette ikke noe nytt for noen, men det noen nyanser som jeg tror vi skal bare liksom være flinke til å snakke sammen om og lete etter muligheter i. Og så kunne jeg tenke meg å slutte av med en sånn liten selvopplevd ting, fordi jeg har jo vært så lenge lærer, og mine elever har jo veldig mange av dem har blitt godt voksne. Husker så godt på 17. mai, for noen få år siden, hvor det kommer en fyr bort til meg, og sier, «Hallo Inger, kjenner du meg?» Og sier, «Ja, så klart jeg kjenner deg, så hyggelig å se deg». Og så sier han, «Dø, nå skal jeg fortelle deg en ting». Han sto med 2 små da ved siden av seg. Og sier, «Ja». Jeg har startet elektrofirma.
Det hadde du ikke trodd, hadde du? Og så tenker jo jeg at det nok ikke hver eneste time vi var sammen som jeg hadde trodd at den skulle starte egen bedrift. Men jeg kan altså med hånda på hjertet si at jeg hadde håpet det. Og jeg tenker at det som ligger til oss da, som profesjon, det å bære håpet. Noen ganger synes jeg møter både ungdommer og foreldre som litt usikre på om det håp. Og hvem skal da bære håpet, tenker jeg, om ikke vi skal være med å bære det håpet. Og det synes jeg hører på starten av dagen i dag, så veldig at jeg hører at det noen som har på en måte fått virkelig aktivert håpet sitt. Og jeg tenker det liksom, hvis vi klarer å gjøre det for noen da, ja da har vi gjort en ørliten forskjell kanskje i vår bransje. Så riktig lykke til med videre konferanse og arbeid, og tusen takk for meg.